Ja, men lokken nå, se, Siri, er det dere holder på med det? Nei, vi har pause, vi må nå. Må du ikke glo så fælt, Fritz? Ser du, han kikker på deg? Ja, jeg ser det. Ja. Skjønner jeg til Fritz, han er sånn savne mor. Hun dør jo i 92, men allikevel. Fritz har alltid gått etter de som på en måte ligner deg mor. Skal du ta til deg som et kompliment? Nei, men svarte da! Er det så minus manus som dere skal på en måte finne på i farta? Ja, det er fint. Ser du, nå har han kommet nærmere. Det går ikke an, Fritz. Nei, men det var morsomt å se deg igjen, Hallgeir. Helligar. Jeg visste det var noe. Jeg visste det var noe sånn til Fritz. Han har gått og sagt Hallgeir hele tiden. Han sier nei, det er han på luksusspill, sier jeg. Han har ikke krølle... Han har så lite krøllte han. Kan hende han er krøllte andre steder, men ikke på huet. Nei, men så gøy, kan jeg få se dere i aktion etterpå da? Bli med opp. Ja, det gjør vi. Ikke prat så høyt, Fritz. Se, her er det plassen, sånn. Den var ikke forgjeves. Nei, få se den! Få se den! La oss ta en liten tur på utedo. Utedo? Er det som går på do helt naken? Han må jo være psyko. Å, moro! Hallo! Hei, hei! Terje, Terje! Per, det er her. Per! Hva slags musikk koser du deg med? Nei, jeg koser meg med all musikk. Åh, det gjør ikke vi. Nei, det... Hva er yndlingslåta din, Fish? Yndlingslåta mi? Ja. Take on me. Åh, den er fin, den liker den Fritz også. Take on me. Kom igjen! Take on me. Du kan få en klem. Klem. Jeg setter litt mus bak øret. Ha det bra! Hvorfor er jeg flau over deg? Hele tiden skal du gjøre et nummer ut av deg, og så komme og synge Take On Me foran folk!